Hallo Ida og Eline, og gratulerer med nok en seier. Nå jo egentlig resten av sesongen på en måte avgjort. Hvordan det man forbereder seg til en kamp som det her da? Vi har fokus om at vi skal bli nummer én. Vi tar ikke for gitt at vi har rykket opp, men vi har lyst til å bli nummer én og vise at vi det beste laget i første divisjon. Og det synes jeg også vi viser i dag, og det det vi trener frem mot i hele uka. Og nå det jo to dobbeltkamper som kommer, så vi har lyst til å bli nummer én. Det det som fokuset vårt, så og det skal vi klare. Ja. Vi holder nullen ganske lenge da, og da gjør vi jo tydeligvis noe veldig riktig fra start. Hva det vi gjør i dag? På treningene vi har hatt denne uka, så vi stod veldig bra i forsvar. Og da fører det til at vi får skårer mange mål, og får mye kontering i. Ja. Nå har vi fire kamper igjen, to dobbelhelger. Hvordan skal fokus, eller hva skal fokuset ligge på fram mot de to helgene? Fokuset skal fortsatt ligge på at vi skal vinne serien. Vi skal bli nummer én i første divisjon. Og fokuset skal ligge på de to dobbeltkampene. Være friske og raske både lørdag og søndag, begge helgene. Sånn at vi skal få fire seire og bli nummer én. Vi skal vise at vi det beste laget i første divisjon. Bra, takk for det og lykke til videre. Takk.